Hjertelig takk skal dere ha, og da ønsker vi selvfølgelig Trondheim og Nidarosdomen lykke til med arrangementet der oppe. Det kommer sikkert til å svinge der også, helt sikkert. Når det gjelder det neste programmet, så... Ja, om det bare er fælt et spektakel her, da. Du, Petter Nomme, kan ikke du gå og ta deg en bolle nå, da? Ok. Jeg hørte forresten det var telefon til deg nede på Østbanen. Okay. Rektig. På tide å la ungdommen få lov å slippe til nå, synes jeg. Det har vært for mange gubber med dette arrangementet hittil. Ja, det, ja. Det er gjerne for lov å si, ja, på vegne av Gunnar her og meg selv. Rektig. At vi er ikke imot at kvinnefolket i håndball... Håndballlandslag, og de feirer litt på en kveld som dette? Nei, da er jeg ikke imot det. Nei, men det er viktig å få fram at det er mannfolk som står bak denne suksessen. Ja da. Og uten vår stilltiende samtykke, så hadde de aldri vært der de er i dag. Nei, det er helt riktig som han Bjarne sier. Ja, ja da. Kan også være på sin plass og sende en varm tanke hjem til alle de håndballenkemennene. Ja. Som sitter hjemme i de prektfulle leilighetene sine. Riktig. Og passer unga. Ja, ja. Mens at kjæringene er på landslagssamling. Riktig. Det er karer, tappere med nedslitte karer. Ja. Som sitter i skitten og underbukser til oppover halsen. Ja. Og snørrete unger, ja, som flyr i veien for TV-en hele tiden. Riktig. Og kommer av mor hjem en sjelden gang, så er det jo bare for at en far må vaske treningstøyet hennes. Ja. Ja. Og tenk på det, Gunnar, om kvelden. Ja. Når at de enkemennene legger seg. Ja. Alene i den svære kalde dobbeltsenga. Riktig. Så er det at tankene melder seg, ja, om at mor er av gårde på et hotell sammen med Sven Tore Jakobsen. Ja. Og da kommer angsten sigende. Ja. Du vet at det er sånn man skal skikkelig mannfolk til for å tåle sånne tanker uten å tyte hjemmebrent og øks, vet du. Det visker det, Gunnar, og tenk på han, ja, der Sven Tore Jakobsen. Ja. Beryktet bigamist. Ja. Og han er jo også en slags sektleder for disse jentene. Han er det, vet du. Så man har jo forlanget jo total underkastelse av dem. Å, ja. Man har jo ikke privatliv i det hele tatt. Neida. Har til og med hørt at han forlanger å få lese minnebøkene deres. Ja. Uten å spørre om lov, ja. Ja. Veldig nervøs type han er der. Ja, forferdelig krybbebiter, vet du. Ja. Du vet at han driver jo til og med at de pakker privatliv ut på banen en gang, disse jentene. Nei. Han er ut på der, og han er verre enn bikkja i bakken, jo. Ja, han er det. Du vet at han, det internasjonale håndballforbundet, måtte jo til slutt pålegge mannen å anlegge bart. Oh. For at dommeren skulle greie å blinke ut blant alle jentene ut på banen, som fikk jagen bort. Ja. Men du, Bjarne, ja, det er noe jeg lurer på. Altså, de snakker om den der indianeren på dette laget. Er dette for noe tull, da? Jo, det er altså en sånn figur som skal ligge i forkant og gjøre livet surt for motstanderen. Og i og med at vi nå spiller mot utlendinger, ja, så har det norske landslaget gått til anskaffelse av Grete Faremo personlig. Du vet, så fort du er på banen og utlendinger ser henne, så blir, ja, de så redde at de løper i kirkeasyl med en gang, vet du. Ja. Det er rett i det. Ja. Smart trekk, gitt. Ja, visst er det. Men det, Bjarne, det mest positive du kan si om dette VM i håndball, det er jo at hvis disse jentene gjør det bra, ja, så har jeg hørt at det er noen planer klare for å starte det herrelandslaget i håndball, ja. Det går riktig om det. Ja, riktig. Det må jo bli det neste, da. Ja, det er et sånn hemmelig prosjekt. Prosjekt Gjelleklang heter det vist nå. Nå synes jeg du begynner å prate veldig mye tull, Gunnar. Nå tror jeg skal slippe etter han der Petter Numme igjen, altså. Ja, han er i Viken, Merten, ja. Ja. Har du hørt? Ja. Ja.